Dirigenter, jeg kan ikke dy meg. Og det er fordi jeg savnet litt i styreleders relativt greie og gode gjennomgang når det gjelder situasjonen som film og kino og bransjen står oppi. Jeg savnet at man så litt andre steder enn bare skattebetalernes penger. Bare departementet. Det er fornuftig selvsagt med å være litt kanskje mer interessert i publikum. Jeg savner også i noen regnskaper, altså hva gjør man for å øke sponsorinntekter og reklameinntekter i forbindelse med festivaler? Man snakker veldig mye om kostnaden, og at det eneste sted man kan gå, det er faktisk til myndighetene. Så det er det første jeg vil si. Jeg savner faktisk at man er mer opptatt av den kommersielle virksomheten og omstille seg til i større grad å få publikum mer til å finansiere. Jeg savnet også litt når det gjaldt den fremtidige, selv om det er veldig fint med det organisasjonsutvalget. For de som ikke vet det, første gang vi foreslo å senke Oslo Kino var i 1979. Nå er det gjennomført, det er vel siste gang noen politikere fra Oslo er her. Oslo Kino er solgt. Det er kommersialiseringen av denne bransjen, som jeg i flere øyeblikk har tillatt meg å kalle underholdningsbransjen. Jeg har stilt spørsmål til hvorfor skal kommunene engasjere skattebetalernes penger i spekulativ forretningsvirksomhet under holdningsbransjen, når de ikke har råd til nødvendige eldreomsorgstjenester, ikke råd til nødvendige barnevernstjenester, ikke råd til helt lovpålagte tjenester. Og det er jo den utviklingen som nå skjer, i tillegg til digitaliseringen. Jeg tror de fremtidsprognosene som styreleder presenterte, også økonomi for 2014 og 2015, er meget, meget optimistiske. Jeg tror man må se i øynene at det er enda mer grunnleggende, dramatiske endringer. Det er en del av sånne i min alder som går en del på kino, men når man ser på en god del også andre unge mennesker, så er det nettbrettene som kommer til å slå til. Det er Netflix, det er de andre tingene. Og jeg tror man må se i øynene, og jeg var veldig glad for at lederen i organisasjonsutvalget sa at man skal stille alle ubehagelige spørsmål, inkludert eksistensberettigelsen til film og kino. Som var helt berettiget tidligere, det var kommunene som drev kino, det var offentlig virksomhet. Det er i endring. Og det er en lang rekke kommunestyrer med en trang økonomi som stiller spørsmålstegn ved den kapital og de eventuelle subsidier som er til kinovirksomheten. Og det vil man nå se skikkelig i øynene. Og så har jeg lyst til slutt å si, jeg ser cinemateker og festivaler, der snakker man hele tiden om kvalitetsfilm. Hva er definisjonen på kvalitetsfilm? Jeg forstår at kinobesøket i fjor var veldig bra. Skyldes det kvalitetsfilm? Eller skyldes det relativt klare underholdningsfilmer og kanskje opplevelsesfilmer? Min påstand er at det er det siste. Og for å være veldig utfordrende til slutt, så skal jeg gjerne gi dere en definisjon på kvalitetsfilm. En kvalitetsfilm er en film veldig få publikummere er interessert i å se. Da var det 55. Geimen, vær så god. Jeg vil helt svette at jeg var. Ja, gode landsmøte. Takk aller først styreleder for en veldig presis situasjonsbeskrivelse. Og takk også for hvordan måten du redegjorde for den dialogen du har og organisasjonen har hatt overfor departementet for en tydelig ansvarsplassering av de utfordringene som filmfeltet har nå og i årene fremover. Vi, organisasjonen Film og Kino, er en samarbeidspartner for regjering og storting. Vi har en arbeidsdeling mellom vår organisasjon og det som på en måte er den statlige kulturpolitikken. Og det har fram til nå gått relativt harmløst for seg med at det har vært et godt samsvar mellom de oppgaver som organisasjonen har fått fra storting og regjering. Det går ikke her inn her, men
som har som staten har bestemt hvordan skal regnes ut. Det ikke organisasjonen selv som har bestemt hvordan inntektene fastsettes. Men så har da plutselig det helt uforutsigbare skjedd. Eller uforutsigbare. Det uforutsigbare i forhold til de oppgavene vi har fått. At inntektene til organisasjonen har sviktet så brutalt. Da det jo tragisk at det har tatt så lang tid før den statlige samarbeidspartneren har innsett alvoret og har forsøkt å ta de nødvendige tiltakene. Jeg hører og forstår av sittende kulturminister at innsikten begynner å vokse, og det bra. Og vi får virkelig kryss fingrene for at man tar det kulturpolitiske ansvaret som det og sørg for at de oppgavene som denne organisasjonen frem til nå har løst, har tilstrekkelig finansiering. Om det skal skje ved at oppgaver fjernes fra denne organisasjonen og løftes inn på kulturbudsjettet, eller om organisasjonen skal tilføres andre midler og beholde oppgavene, det for så vidt relativt likegyldig. Men det må i hvert fall bli et samsvar mellom oppgaver og inntekter. Så til slutt så det ikke til å unngå at jeg må fristes til å si noen kommentarer til forrige taler. For det første, hvor sitter du på dagen? Der, ja, ja. For det første, hyggelig at du har kommet til å reise med deg til på kino. Det flott at organisasjonen har sentrale politikere på det ene og det andre nivået i organisasjonen. Men da må jeg også si at det beklagelig at det allerede avklart at Oslo ikke ser behov og nyttene for de her organisasjonene fremover. Det synes jeg er beklagelig. Så et par kommentarer til det som ble sagt. Min rolle er å være styreleder i Trondheim Kino. Og jeg tror at det er viktig å si at større fokus på det kommersielle, det tror ikke at det denne organisasjonen skal ha. Men det det kinobedriftene som skal ha. Det fokuset har vi til fulle i de kinobedriftene som representert her og ellers. Vi må ha et fokus på inntekter fra reklame, fra kiosksalg, fra de oppgavene, og alternativ bruk av våre lokaler og valg mot vei. Fordi at billettinntektene fra den vanlige kinopublikummet ikke er tilstrekkelig. Det samme gir også for festivalene. Det vet jeg utmerket godt. Jeg er leder for festivalutvalget som Kulturdepartementet har opprettet. Og vi ser det hvordan festivalene i en kamp med reduserte offentlige overføringer gjør en enorm innsats for å få ytterligere privat finansiering fra næringsliv og fra samfunnsmarkedet. Men det meget krevende. Jeg tror ikke det står på innsatsen på viljen, men det er helt nødvendig at næringslivet tar et større ansvar. Der er jeg enig med Karl Hagen. Så til slutt skal jeg få lov til å gi min definisjon på kvalitetsfilm. For meg er kvalitetsfilm film som har noe på hjertet. En film som taler fra hjertet til den som har laget og til hjertet til den som sitter og tar imot. Det en film som har et hjertespråk. Filmfestivalen her ute, ja, de sliter i halvfall å si
noe av seg hver eneste dag for å hente penger ut i markedet. Sponsorer, de lever jo på filmmaskinen, men de et veldig viktig startkapital, slik at de kan gå ut og gjøre den jobben de skal gjøre i sine lokale miljøer i samarbeid med sponsorer, private og kunder, hvem de vil samarbeide med. Det veldig viktig, den forskjellen. Så tror jeg at når det gjelder Oslo, så det signal jeg har fått, da, i og med at jeg kan merke på at Kalle Hagen nevnte som blir landmøtt, at de signaler jeg har fått, det at de avventer landmøttet de 14 årene har gått til taget. Jeg tror vi klokt til det, avventer hva kommer der. Vi har fått en veldig god redelse av Petter Sted om det arbeidet, og vi gleder oss til å høre mer om de alternativene når vi kommer til Haugesund. Og så vi glad for at det blir noen reelle alternativer i tillegg til den didaktiske alternativen. Jeg gleder meg hvertfall til at dere begynner til å åpne alle dører, snu alle steiner, så skal vi sammen greie å få til en straffekur. Hans er god, og så får fremtiden fin og fin dager. Takk. Jeg var på et landsmøte en gang jeg ble spurt til 10 millioner. Da tok jeg første gang jeg har vært igjen på landet. Vi jo ikke den kommersielle aktørkommunikasjonen, vi jo tuftet av rettrykk for alt det der. Så kan du si at vi kunne, men det eneste jeg tenker, det ikke at jeg ønsker denne situasjonen til. Staten og samme prosesser som man så kommer. Det ligger til kortene, ja. Det ligger til kortene, ja. Det med at bransjen endrer seg, og at vi må se på det.